Gary Face. Se, jeg tror jeg må bevege meg helt tilbake igjen for å prøve en annen vei, tror jeg. Ja, opp her i stedet, kanskje. Up this way. Prøver ikke å få til denne counteren der. Det var så mye Pokémon her nå. And I don't want any part of it. Se, ja, det er nok opp her i stedet, tenker jeg. Første jeg gjorde var å bevege meg ned, og det var nok litt feil. Bare, bare, bare. I would like this item over here, which is a rare candy, yeah, that was worth it, yeah. Det blir her et bygg som gjør at jeg kan fly hit igjen, kanskje, eller vi må se hva som er på toppen her da. It's gotta be some up here. Jeg er ikke klar å se Pokémon han snakker om her oppe fra også. Trunom, og så er det en ny sånn... Jeg vet ikke om jeg skal fange alle disse... Gimmigold, jeg vet ikke. Tiden er det vel ikke nødvendig, det er det da. Jeg har fanget en av de i hvert fall. Da du får en del... Er det gøy? Coins du får, at... Ja, 60, ja. Jesus. Skal jeg hoppe over her, da? Der ser du den, ja. What the fuck? Er det Klaff, eller Klaff, eller hva faen det var for noe? Nå kjenner jeg den, ass. Plutselig så begynner det å regne som fader, da. Se om vi klarer å komme oss dit, da. Han henger på veggen der, han! What the fuck? Skal jeg sveve inn, liksom? Eller hvordan er det jeg aktiverer det greiene her? Jeg tror jeg nesten bare må prøve å sveve inn i den, ass. Hoppe fra toppen der, og så... Bare å komme seg opp her igjen, da. Growlithe. Ja, jeg har Growlithe, ikke sant? Ja. Yes, I do. La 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 la. Ok, vi prøver igjen. Prøv oss opp hit, og så skal jeg prøve å sveve inn igjen og se om det fungerer. Ja, ok, nå er den plutselig ikke der lenger. Ja, nå er den der, ja. Å, herregud, det er creepy! Fy fader, for et fælt cry på en Pokémon. Fuck. Okay. Hopper jeg på det. Hopp. Det var veldig klart å se å lande, tror jeg. Jeg står baken. Jeg ble teleportet den her med.
Han er rett baken, ja. Titan Claw began eating something. Ja. Tom, you found it? And that thing's the Stony Cliff Titan? No cloth has got any business being that big. It is it gonna be even stronger now after eating those herbs? Let's watch ourselves, Tom. Det er seriøst et av de verste cries jeg, altså, det verste cryet fortsatt, tror jeg, jeg vet ikke om det er verst eller om det er komisk, jeg. Men cryet til Victory Bell i Pokémon, første, this looking like a real tough shoulder, serve up a helping to defeat, ok. Altså, Victory Bell har jo et fucking skrik, skikkelig sånn her, jeg vet ikke om jeg klarer ikke å imitere det, men hvis dere har sett Pokémon, så vet dere hva jeg snakker om, for James i Team Rocket hadde jo en Victory Bell, og han kastet den ut, og hver gang så, i stedet for å angripe, så kom Victory Bell tilbake og festet seg på huet til James, og hadde det skriket. Go Victory Bell! Og så bare, aah! Jeg klarer ikke å få det til. Det er forferdelig skrik. Så, ja. Det er nok det verste skriket, men det her var bare nasty. Det heter Cloth. Sheldon used Leer. Beseirer den alene, ja. Det går bra. Ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Ja, vi defeater han. Det er det viktigste. All right, look at my little buddy coming through like a champ. But these Titan Pokemon are yeesh. I sure don't like having something so tough out to get me. En ny herb som du skal lage sandwich av. I bet somewhere in here there's more of that herb mystica and Titan was eating. Quick, let's have a look around before it comes back. Jeg er alltid spennende på hva slags ability Maridon får. Også vet jeg ikke hva som skjer hvis du lar være å gi Maridon en bit av sandwichen din da. Hva som skjer. I'm sure there's some here too. Aha! There it is! I knew it. I spy Herba Mystica. You and Arvin found the sweet Herba Mystica. Another successful search. We're on a roll. Now then, let's see. What does the book have to say? It says here that sweet Herba Mystica is good for gut health and that it helps aid digestion. It says it gets great for stomach aches too, or when you want to stimulate the old appetite. This will definitely help Abostiff feel even better. Come on, Tom, let's get some food going. Yartaya Hawacha! Sorry to keep you waiting. Here you go, another of your favorite old Arvin sandwiches. And it comes with a special Titan badge. The Pokemon League might not recognize it, but I hope you appreciate it all the same. De trynene da. The fuck? Ja, ja. Capture taken. Giaz. Figured this might happen. Don't worry, I made an extra this time for a brood of yours. You want to give your sandwich to Maridon? I'll share. Giaz, come on out, Mobostiff. Got some for you too, bud.
That's it, small bites, small bites. Agias. The dash. Okay. Come on, at least bother to taste it before you swallow it right down, would ya? Agia? This brute seems to be benefiting from the herbs too, I guess, on its own sort of way. Oh yeah, I forgot to take another look at this. There's always Titan Pokemon near the Herb Mystica when we found them, right? Like the book says, it's not like big old Pokemon just happen to like these herbs. It's actually something in the herbs that's making the Titan so big and strong. Does that mean a Titan's lair isn't really some kind of treasure hoard or whatever? It's just a pantry where the Titan keeps its food? Are you done with your sandwich, Mabas? Blah, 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 blah. Rough. Rough? Heard that right, Tom? My boost have just woofed, right? Yes. Right, I'm not imagining things. See that? I knew I wasn't hearing things. Oh, but Mustaf, who's my best bud, huh? Who's the best of boys? You are, yes you are. It's been so long since I've heard that woof. Bobblestiff is definitely getting better. Ever since I teamed up with you, good things keep happening. But we've still got more herbs to go. Hope you'll stick it out until we're done. Agia? Ruff. Ja, bli sakte men sikkert bedre. Det bra, og igjen jeg veldig letta at han har, at det det som målet hans, eller det som liksom driven hans for å ville skaffe flere av disse Urban Mystica, at det fordi at han ikke vil miste kompisen sin, som en hund. I stedet for å ha en plan om å ta over verden. Hello Tom, this is Turo. I detect that Mirrodin has regained more of its original power. It seems it will now be able to dash at high speeds while you're riding upon it. Now you can have Mirrodin dash ahead by pressing the left stick, but watch out for trees when dashing at high speeds. If you strike a tree while dashing, Pokemon lurking upon the branches will fall down along and battle them. Okay. Please continue to take care of Mirrodin. Veldig kult. Kan vi dashe, ja. Det der, ja. Nice. Da går vi litt, da sykler vi litt kjappere, ser det ut som. Det very nice. Ok, neste destinasjon. Gatt en sånn en, da blir vel det en sånn type greie, da. En sånn type camp-sak. Hva er det for noe? Hva er det, Growlithe? Men jeg tenkte jeg skulle, hvis det flamme, så vil jeg ha noe vann eller ground-greier. Du hadde vel best ground moves akkurat nå, har du ikke det? Mudshot. Nei, whoops. Har noen som booster ground moves av sitt også? Er det jeg sjekker der, ja. 55. Og du hadde... Hadde du også Mudshot, kanskje? Ja, Mudshot, ja. Ok. Vi kan gå for Mateus der. Det er bare å komme seg dit. Jeg vet ikke om vi støter på han gymlederen først, eller hva vi gjør, jeg. I hvert fall å sykle den veien her. Jeg tenkte vi skulle i hvert fall få rekke og gjort en sånn... Og si gjeng-greie før vi tar avslutter. Begynner å bli litt sent nå, så da tenker jeg å avslutte straks. Taket der. Ny by. Her er det very nice.
Får vi se om de har noen klesbutikker her da, så vi kan få kjøpt litt nye klær. De har, hva er det her for noe? Bokbutikk, nei, det er matbutikk. Matbutikk, nei, er det klær? Hva er det, hva slags butikk er det her? Nei, det er noen matbutikk av noe slag. Ok. Bakkeri. Da er jeg ikke turen som sagt bort for å ta det gymgreiene. Jeg tar først en sånn camp, eller hva var det det heter for noen base? Jeg vil gjerne finne en klesbutikk til, ass. Kjøpe litt nye klær. Hva er det her for noe? Det er kaffebutikk. Nei. Nei, nå gikk jeg inn igjen. Det var ikke meningen. Nesten bare kaféer og greier her. Vet ikke hvordan jeg opp og si aktiverer at... jeg vet ikke om det er at healer på Pokémon min her, ja, men jeg tar og healer jeg, for å liksom aktivere at jeg kan fast travel hit senere da. Fast travel. Noen raid greier her. Her har jeg heller ikke vært. Area, fortsatt area 1. Ja vel. 20 Pokémon i hvert fall da. Reap har jeg. Det er Komala, den fanget jeg. Det er ikke nyeste generasjonen tydeligvis, men Venonat har jeg ikke. Men ja, Komala, den utvikler seg ikke i det hele tatt, tror jeg. Det er litt dritt, men ja. Den overlever en headbutt da. Det gjør den, vet du. Venonat har vi ikke. Venonat er en insekt-pokémon, ja. Bug poison. Its eyes act as a radar, enabling it to be active in darkness. The eyes can also shoot powerful beams. Shoot powerful beams! Mann, da skal du hete... Ja, Matteus, det var det jeg liksom trodde var det som poppet opp igjen nå. Men det var det ikke. Nesten, men ja. Mathias, kom an det. Kan det passe her for en Venonat akkurat, men var det som dukket opp på random name generatoren? Mediusa har jeg, vet du, så den er grei. Det er Tauros som driver og byr rett frem. Her, ja. Area 2. Ok. Som sagt, vi skal ha Pine Cole, tydeligvis i nærheten her. Skal vi se om jeg ser den. Skal være i området her. Og down. Kykla rett inn i det greien der, ja. Det var ikke meningen. Wow! Fikk jeg ikke escape av, what the fuck? Let me get the fuck out of here, bitch! Ikke bli irritert, Matteus. Bare stikk. Nei, vi skal ikke... Vet du hva? Fuck it, vi dreper den. Nå har han tånt av deg såpass mye at nå skal han faen meg få lov til å deve. Du ikke la meg unnslippe, da dever du. Hva skjer det?